Men fortsatt får Jón Ásgeir Jóhannesson store lån. Og hva ble stilt som sikkerhet? Man får jo ikke milliarder av en bank uten sikkerhet. Óli Björn Kárason er økonomijournalist. Han mener en del av forklaringen ligger i et lite triks som Johannessons selskaper brukte overfor bankene, og som han vil vise meg. Kárason bruker Sterling som eksempel, flyselskapet som nå er konkurs, men som har flydd høyt i islandske selskapsbalanser de siste årene. It began with this guy. Okay, so he was the one king. He bought Sterling for 4 billion. That's Paul Miharalsson. A few months after that, he sold the company. And who was the buyer? FL Group. FL Group. So that's him, Johannes. Yeah. And what was the price now? Around 15 billion. But I thought Sterling wasn't going so well. That is not the issue. We are concerned about here, is it? Deretter selges Sterling til et nystiftet selskap. Called Northern Travel Holding. Personene er de samme, men prisen er ny. 20 billion. How did they get the money? Affleck Group loaned them money. So it's the same people basically. Oh, of course. Sterling selges altså for stadig høyere pris, mens selskapet taper stadig mer penger. But it's just paper money. Yeah, it's a merry-go-around. So, so it's like a carousel. Yeah. Hva i all verden er hensikten? FL made 4 billion on this transaction in the books. FL Group could use that money to leverage itself more. To take more loans, you mean? Yeah. And that's what they did? Yeah. You're laughing? Yeah, it's beauty. Mens investeringsselskapet FL Group kjøpte og solgte Sterling, satt Jón Ásgeir Jóhannesson i styret i selskapet og var en av de største aksjonærene. But then there's a character more here, that's the police. Where were they in this? Yeah, who is that? We don't know this figure here. Det som skjedde med flyselskapet Sterling er ifølge Óli Björn Kárason bare ett eksempel. Han mener den islandske gutteklubben etter hvert ble eksperter i finansakrobatikk. Så hvor var politiet? Hadde de ressursene de trengte for å passe på at alt gikk riktig for seg? Hei, god dag Peter. Du er jo sjef her for Økokrim. Hvor stort budsjett har du? Vi har omkring 130 millioner islandske kroner. I året? Ja, i året. Jón Ásgeir har jo skrytt av at han brukte 3 milliarder islandske kroner på å forsvare seg. Du har 1/30-del av det beløpet i budsjett. Det ser ikke stort ut. Nei, det gjør ikke det. Det har vært vanskelig denne siste år. Og det har vært så spennende å gå over til privatbransjen. Det har vært litt vanskeligere å finne kompetent mennesker til å jobbe her. Men da høres det ut for meg som at det du sier er at disse vikingene til en grad har vært hevet over loven. De har kunnet blåse i tilsynsmyndigheter, i politiet, for de vet at dere har ikke ressurser nok? Stort sett kanskje, ja. Det var hele stemningen i samfunnet var med dem. Og det hadde masse penger til å betale for jurister og så videre. Sjefen for Økokrim har altså ikke hatt mye å stille opp med. Men hva med mediene? Helt avgjørende for å titte den nye finanseliten i kortene. Faktum er at både Jón Ásgeir og bankene på Island de siste årene har kjøpt nesten alle private TV- og radiostasjoner, og de eier de største avisene. Til slutt kontrollerte de til og med sladrepressen. Da skal vi nå snakke med den tidligere redaktøren for Se og Hør her på Island, Séð og Heyrt, som det heter her. So this is Séð og Heyrt, this is from 2002? Yes. And you were the editor? Yes. And then you quit? No, I was actually fired in June 2006. You were fired? Yes. Okay. Why? There was a change of owners. So they bought Séð og Heyrt? Yes. Here you wrote this article here about the Viking, the boat in Miami. Yes. What happened when you wrote that? They actually denied owning it. And then their supermarket chain Bonus didn't want to sell the paper, at least for the week the magazine was out. They went out and they took it down from the shelves? Yes. We carried a lot of articles about, you know, Jón Ásgeir and all the other guys, you know, at my time. And I think it rattled them a bit. But finally they just bought up all the media in Iceland, so they controlled completely, you know, what was said about them. Det virker som om Islands finansfyrster har vært nesten ustoppelige. En håndfull menn som fortsatt lever i rikdom, mens landet deres er i krise. Det minner om oligarkenes makt i helt andre land enn Norden. Jeg har fortsatt ikke fått noe svar fra Jón Ásgeir Jóhannesson. Men jeg har fått et tips om at han ofte er i den første matvarebutikken han og faren åpnet for 19 år siden. Okay. All the way up? Yeah, and he's there? Vi finner ikke Jón Ásgeir, men vi finner til slutt faren, Johannes. Hei, Johannes. Snakker du norsk? Ja, jeg kan snakke norsk. Du kan snakke norsk. Peter Svoret her, jeg kommer fra NRK TV. Vi er her og lager en sak om det som har skjedd på Island, og lurer på om jeg kunne få lov til å gjøre et intervju med deg? Nei, du får lov til. Vi er i denne situasjonen nå, og holder kjeft fremover. Inntil støvet det kommer ned. Okay. Greit. Ok, takk. Vi får altså ingen svar fra kjøpmannsfamilien som nå bestyrer et imperium med 1000 milliarder i gjeld. Ganske mange mennesker er allerede. Det er kanskje forståelig at Jón Ásgeir Jóhannesson for tiden holder seg unna demonstrasjonene i Reykjavik. Dette er ikke lenger stedet for de dyre dresser. Lederen for aksjespareforeningen er også sint. Han har tapt penger. Mye penger. Hva tror du kommer til å skje til denne lotten nå? I don't know. Probably they will stay abroad for several years, most of them. Why? Because I think it's more healthier for them to stay abroad. We don't need the assistance of those men in Iceland for the next few years. Partid heldur afram, skriv islandske vekeblad. Festen held fram, viser de her. Men det gjelder bare de få som har greid å salte ned pengene sine.